Vise dem noen nåde etter alt jeg har gjort, etter alt jeg har offret. Nei, over mitt lik. Nei! Nei! Gud. Skal jeg fortelle en skikkelig morsom vits? Det er skikkelig lettest, liksom. Dere hører på vitsen min, det er skikkelig lettest. Nei. Mere dyrtelte! Jeg får ikke bedre ting nå, men det dyrker jeg. Hvorra de halvt. Hva det for skjedd? Det baklengs? Det baklengs. Hvorra de, hvorra de Jeg egentlig ikke død. Jeg bare later som far. Nå har du skuffet meg. For aller siste gang. Jaså ja, så du synes det Emil? Kommer du med meg? Du har vært en uskikkelig gutt.